Velkommen til Daniel, Simen, og i dag er det avsnitt, og vi skal ta opp 6 ting i dag. Og ja, og vi skal da starte med første, og første tingen vi skal ta opp, det at jeg veldig lei meg for at jeg kjørte på isen og sånne ting. Jeg ville bare ha det gøy med en kompis, så sorry for det, jeg veldig lei meg. De klassen da det ble litt sint på meg, så jeg ville bare si unnskyld. Så ja, da skal Daniel si andre ting vi skal si i dagens Dasnytt episode. Ja, det andre tingene jeg skal si i dagens Dasnytt episode, det at forrige Eskevideo var det litt dårlig lyd på mikrofonen. Det fordi vi hadde skrudd på mikrofonen, sånn at den tok opp lyd fra lengre avstand. Men vi har fikset det nå da, så det blir bedre nå. Tre ting vi skal ta opp i dagens Dasnytt episode, det at vi vet ikke helt hva dere har lyst til å ha på kanalen. Så dere kan da bestemme hva dere vil at vi skal lage på kanalen. Det ligger en straw poll nede i beskrivelsen, så ta og sjekk ut den straw pollen. Der kan dere bestemme hva dere vil ha på kanalen. Så ja, da var det tre tingen, og Daniel skal ta opp fjerde tingen vi skal si i dagens Dasnytt episode. Grunnen til at jeg ikke snakker så mye, det fordi Simen snakker veldig mye og veldig fort, og da får ikke jeg sjanse til å snakke så mye. Så ja, det i hvert fall det som gjør at han ikke klarer å snakke så mye. Da skal jeg ta femte tingen vi skal si i dagens Dasnytt episode, og det at det kan hende det kommer video på lørdag, så det ser seg han veldig trøtt, men ja, jeg ganske trøtt, ja. Men alle er nesten trøtte nå til den tiden her, tror jeg. Jeg vet ikke om det har så mye å si med den tiden her. Men ja, og da skal Daniel si siste tingen. Vi skal ha mer gaming på denne kanalen i 2016. Da kan det hende at det blir oftere videoer. Da jeg ferdig med å si det vi skulle i dagens Dasnytt episode. Så da går vi til ukens shoutout. Og ukens shoutout går til Tobias Norway! Yay! Så gratulerer med ukens shoutout. Så ja, ta og sjekk han ut. Han skal være nede i beskrivelsen. Det skal jeg prøve å få til. Og håper dere likte denne dritkule Star Wars-lista. Dette er noe greier som ikke dere får lov til å vite hva er for noe. Så det skal jeg sette opp og sette med. Dere kommer sikkert til å se det på setup-videoen som kommer på onsdag. Håper dere likte denne videoen her, så da sier vi ha det. Så gjerne del den med vennene. Gi en like, kommenter. Har du ikke abonnert på denne Simen, så kan du gjerne gjøre det nå og bli en del av sånn. Så ha det!